Det er selveste Leif. Når jeg kommer helt fra Rygen her for å kjøpe neg. Yes. Er det du som er neget? Ja, det er meg som er neget. Måte du si, er de fine på skirrene? Det er fint både for skirrene og spørre hvor den skulle være. Dompapp og sånt og henne gjennom? Mager og alt som er. Hettemager? Ja. Er det god for hettemager? Ja, det er i tillegg så er det glutenfri. De er gluten, det var akkurat det jeg ville spurt om, for du skjønner jeg har en liten spurt som ikke tåler gluten. Ja, da får du skikkelig fin konsistens på feilriden. Heil topp også, altså. Her er det gilt å handle. Men da skal jeg ha det nede. Og så tenkte jeg på, har du juletrærer henne gjennom her? Jeg har et par stykker, ja. Jeg kunne tenkt på litt sånn beskjedent, som ikke gjorde alt for mye ut av seg, hvis du skjønner jeg mener. Det trenger jo ikke bare greiner på alle sidene. Jeg synes det kan bli litt voldsomt. Nei takk, det må vi prøve på. Så hvis vi kikker litt. Ja. Så det jeg tenkte på, det her treet her, kunne det blitt noe? Ja. Om du kunne tatt det hen, så kan vi jo trimme det et lite grann, og så se om vi havner hen. Se her. Det hadde vært steggelig gilt, nå blir det julestemning på ryggene. Se her, du. Kom i. Det er noe høyt, altså, så jeg føler på å kappe av den litt på lengden. Ja. Så om du kunne tatt Saba og stusset litt på lengden. Hvor tenker du da hen? Nei, jeg tenker som sirkus her, altså. Cirka det? Ja, som cirka det. Hvis vi kan ta det der. Dette har du vel gjort før, så du har vel Saba klær. Den ligger rett der. Se det. Prøver vi? Kjempetopp, altså. Og rene baupilene, det er der. Og så er det, ja men det er flott, ja se det, hvis vi bare ja. Tenker jeg at vi tar det, det var voldsomt flott, for det ble ikke så høyt. Så det var jo fint, hvis den tar litt glitter og litt sånt her på midten, så er det julestemning. Skal vi ta en av sidene, eller vil du ha det sånn? Det er litt vitt, så hvis vi kunne tatt litt av det sånn på ja. Sånt her, hvis vi stusser litt her på den. Litt sånn grein igjen er jo fint, hvis det skal henge på en liten kule. Ja, men den er jo kanskje... Den er jo kanskje litt fint. Og så var den litt voldsomt lang, så jeg tror vi tar litt fram på den. Skal vi se, den er jo bare litt lang. Se ned! Har du sett, du? Såpass må vi vel kanskje ha igjen. Der har du julebusken, tror jeg. Den var voldsomt fin, du. Se på det! Dette blir stemning. Velkommen! Oi, sånn, se det! Det er bare et stikk blei, ja. Se det, ja. Se det, jeg blei det jammen med jul i året, gitt. Ja, det sitter jo noe så greit. Nå kan vi bære den med meg sånn, for det blei helt til ryggene. Det var voldsomt greit. Hun har fått betalt. Eller sender du regning? Ja, så kan vi feie oss bare litt mye. Jeg tror kanskje det hadde vært greit hvis du sender en kilo. Jeg sender en kilo. Den er helt grei, du, for du har... Takk for hjelpen. Og en rekte god jul. Takk i like måte. Adios, amigos. Adios.